Dette er film to i en serie av tre filmer for Storytelling 1, 2, 3, 4, 5. Der jeg tenkte at jeg skal vise litt av filmer som jeg har gjort for kunder, og hvordan vi tenkte sammen. Som regel så når jeg lager en film, så gjør jeg ikke hele ideen og tanken alene. Jeg gjør det sammen med kunden. Og sammen med kunden prøver vi å tenke på de som skal se filmen, hva er det de skal oppleve med denne filmen. For det viktigste av alt er at de kjenner seg igjen, målgruppen, og kjenner seg igjen den idealkunden din, eller helten som noen gang kaller det, eller det som er favorittkunden din. De skal kjenne seg igjen i det du lager film. Den første filmen som jeg tenkte vi skal se på, det er en film for Salesjobs og Kåre Sæle Krogedal. Vi begynte vel å lage filmer en gang på 2020. Og den første filmen som vi skal se på her, det er en film som er en trailer før vi startet selve 10 filmer som skulle lage. Vi skal ta og se litt på hvordan vi gjorde det. Kjempe. Nei, men nå kjører vi på. Jeg kjenner både den gode usikkerheten, og så kjenner jeg at jeg gleder meg veldig. Ja. Jeg håper jo det blir en reise som kommer til å bety en forandring, både for folk og for bedrifter. Det vi så her, det er starten. Da ringer Kåre til sin partner i Salesjob som holder til sentralt. Nå starter Kåre en avdeling her i Rogaland. Og det han vil ønske, eller det han ønsker å lage 10 filmer om gode salgsteam. Salgsteam som tenker litt annerledes enn andre, og hvordan de har gjort jobben sin for å få suksess. Vi starter der med at vi ser han, og så kommer en introduksjon som vi nå skal se bittelitt på, og det er for å vise hvem er Salesjobs og hvem er Kåre Sæle Krogedal. Hei, jeg heter Kåre Sæle Krogedal. Jeg har 25 års erfaring med salg og ledelse. Nå ønsker jeg å hjelpe salgsteam i Rogaland til å oppnå lønnsom vekst. Jeg sier det bare med en gang at det kan bli litt lang film, så du får se om du ønsker bare å ta dette i bolker og se litt på. Jeg skal ta 3 filmer, hvordan jeg jobber sammen med kunden for å lage til de filmene. Den introduksjonen her er sånn typisk introduksjon som vi ønsker å lage, der vi ønsker å vise en feel-good-følelse. Hvem er Kåre? Hva er det de driver på med? Og gi denne idealkunden eller helten som skal se dette, målgruppen, en følelse av at dette ser veldig kjekt ut, og dette kan jeg tenke meg å være med på. Så det er utrolig viktig å skape den der følelsen av at du kjenner Kåre, og når du treffer Kåre så vil du se at han er som type, sånn som dette. En mann med empati, og en mann med passion for salg. Så vi skal se litt til på filmen. Salesjobs har eksistert siden 2013 og er 10 personer i Norge. Salesjobs er markedsleder når det gjelder rekruttering av ledere og selgere og generelt stillinger til salgsbedrifter. Nå starter vi Salesjobs i Rogaland. Jeg ønsker å starte en serie med filmer, en 10 episoders serie som jeg har kalt for Rogalands råeste salgsteam. Der ønsker jeg å komme i kontakt med personer eller salgsteam, bedrifter som gjør noe annerledes, som gjør noe unikt og som har en historie som omverden trenger å få ta del av. Så nå ønsker jeg tips fra deg. Jeg ønsker gjerne å...
Dette er da hoveddelen av filmen. Det er der vi forteller denne målgruppen og denne idealkunden hva som skal skje. Han leiter etter en gruppe med selgere, bedrifter som har tenkt litt ut forbi boksen. Selv tenker også Kåre ut forbi boksen. Allerede der er han med å treffe de som han skal prøve å nå. Det er at du har litt ekstra driv for det med salg. Kåre er ikke på jakt etter noen som bare bryr seg litt om salg. Kåre er på jakt etter noen som bryr seg masse om salg, og de vil rekruttere selgere gjennom Kåre. Så det er hans mål. Det som er laget her til slutt, det er den der han er call to action. Altså at det skal skje en eller annen form for noe som skjer helt til slutten av filmen, og det han sier, det er at jeg ønsker du skal komme og sende han en mail, eller sende han en forslag. Hvem er det som skal være blant de ti firmaene som virkelig tar salg og kan ta salg til et annet nivå? Norges, nei ikke Norges, men Rogaland råeste salgsteam. Og til slutt så kommer avslutningen som er bare logo og domenenavnet. At du sender meg en mail, en melding eller legger igjen en kommentar i kommentarfeltet på personer eller bedrifter som du tenker har en historie som omverdenen trenger å få høre. Det var Sales Jobs og hans første trailer. Nå har vi lagt flere filmer etterpå det, og det har gitt en enormt bra respons. Kåre har mange som følger han på LinkedIn, og det er LinkedIn som er hans hovedmedia når det gjelder sosiale medier. Han har også en plass på Facebook etter hvert, men den har nettopp startet. God respons. Veldig spennende. Det jeg skal nå ta og vise, det er en av de første kundene jeg hadde, som var, eller har faktisk, jeg har den ennå. Det er Pil Frisør. Og igjen, det er det rammen for det som jeg tenker hvordan du lager film. Det er rammen som jeg har på en måte kopiert fra noen av de som er veldig flinke til dette. Og funnet ut av, etter å ha vært mye på YouTube og sitt andre hvordan de lager film. Rammen har en form for titel det begynner med. Titlen skal si noe om hvorfor du skal se denne filmen. Og så kommer det bittelitt om hva dette skal gå i. Og så kommer en introduksjon, og så kommer hovedartiklen, eller hovedtema i filmen. Og den varer så og så lange tid, det bestemmer vi litt på forhånd, hvor lange filmene skal være. Noen sier at filmer skal ikke være 30 sekunder, noen sier filmer skal være i 1 minutt, og noen sier filmer skal være i 3 minutter. Facebook sier at alle filmer som er i 3 minutter eller mer, vil få mer visninger og vil få større oppmerksomhet. Hvis det er 3 minutter med bra innhold, 3 minutter som virkelig trigger de som er idealkunden din, at de synes dette er kjekt, så ser de minuttene. Så det handler mer om hvor bra innholdet er enn hvor lange filmen er. Men hvis de første 15-20 sekunder i hvert fall er såpass bra at noen har funnet ut hvem du er, og de finner fort ut om at ja, men dette synes jeg er veldig kjekt, men jeg gidder ikke se mer av filmen. Det er ferdig nå, jeg gidder ikke mer. Det er nok. Da har du i hvert fall nådd i et visst punkt. De som har sett hele filmen helt ut, det er vel gjerne stammen din, eller heltene dine, de som vil følge deg, og er helt klar, de er klokkeklare på at dette var interessant, dette var spennende. Men la oss se litt på Pil Frisør og hvordan de begynte sin første sesong. Nå har de kommet til tredje sesong, og hvordan de startet sine filmer. Velkommen til Pil Frisør, dette er episode 1. Det er kanskje bare sånn det, synes jeg. Ja.
Nå har vi startet filming med nye sesong av Appeal, episode 1. Da skal vi by på oss selv, vise hva vi kan, vise hvor opptatt vi er av kunden, hvorfor vi får det til i markedet, og hvorfor vi har holdt på i 30 år nå. Skal vi vise litt bak kulissene hvordan vi egentlig har det her på salongen? Her ser du litt når jeg er i gang første episode. Jeg forteller alle hvem jeg har en plan om å få til. Sammen med Sissel som er eier og Siri som er daglig leder for salongene. Her handler det om, jeg håper du ser det, at det handler om å skape den gode følelsen. Jeg synes det er herlig når det er at det eier Sissel, hun glemmer hva hun skal si, og Siri, hun bare ler, for det at de har jo på en måte sagt hva de skal si, og hvem som skal si hva, og Sissel bare glemmer alt det som skal skje. Jeg håper det får frem smil, og det er i hvert fall den første filmen her, på 2500 visninger, bare på 24 timer. Jeg var utrolig imponert, og hadde aldri trodd at vi skulle få så mye visninger på en film i løpet av 24 timer. Det handlet nok mye om at dette var jente, det var bare jente som frisører den gangen, som ikke var redde for å dele filmen. De delte filmen til alle sine venner, og alle de vennene deres virket ut som de hadde lyst til å se denne filmen, og se hva var det disse venninnene hadde vært med på. Så det skapte en form for engasjement. Ingen andre frisører, altså jeg har sittet i dette distriktet og holder på med noe sånn som dette, så de skiller seg ut i forhold til alle de andre. Og det får jeg tilbakemelding om, at dette er veldig spennende for dem, og de får gode tilbakemeldinger fra eksternt, og det er veldig bra internt. Det er noe de snakker om internt. La oss se litt når Sissel glemmer verdiene, og Siri, hun må si alle verdiene selv, så bare for å se litt at du ser den der feel-good-greiene, og du ser den midtre delen som er hoveddelen. Vi skal vise alle våre ansatte, vi skal vise kundene våre, vi skal vise oss selv, og ikke minst våre verdier som vi jobber med hele veien. Så da skal vi stå for frisøren som ser deg. Ja, og det er vårt viktigste ord. Vi skal være den frisøren som ser alle kunderne som kommer inn til oss. Ja, da kan du si det en gang til. E for energiske, A for ansvarsbevisst, og L for lærevillig. Det er de verdiene vi har jobbet med alltid, men vi har aldri hatt i sånn et system som vi har nå. Og nå bruker vi verdiene alt fra første intervjuet, så skal Anne, som er ansatt til oss, vite hva verdiene står for. Vi skal jobbe sammen. Vel, de verdiene var litt av det vi i begynnelsen ville ta litt tak i, og si hva er det Appeal står for, hva er det Appeal har som målsetting, og så videre og så videre. Ga den der en feel good, og til slutt så kommer det en litt sånn call to action, og en logo helt til slutt. Dette er noe av det første jeg lagde, det er blitt noen år siden nå. Og jeg ser at det er mange ting som jeg ikke ville gjort i dag, som jeg gjorde den gangen, men det handler om å bare starte. Begynn å gjøre jobb, gjør en jobb, og hvis du kjenner på at dette var bra, men hvis jeg kjenner litt utifra det jeg selv kjenner, så er det at jeg er aldri helt 100% fornøyd. Men jeg tenker at nå må jeg ikke bruke for mye tid og bare på små detaljer. Det jeg lærte her etter 4-5 episoder, det var at jeg fikk tilbakemelding om at det er for mye ulyder, det er for mye folk som prater, det er musikk, det kommer ikke godt nok fram det som blir sagt. Og da kjøpte jeg ny mikrofon, og jeg kjøpte
litt mer utstyr for å få til bedre lyd, og samtidig så ga vi beskjed til alle at det må være litt mer rolig, det må være litt mer ro rundt oss når vi gjør intervjuer, og når det ikke er intervjuer så kan vi kose oss og gjøre akkurat hva vi gjør. Her er litt av avslutningen som vi kom med. Gentlemen, pull out your hair ties, it's time to let your hair down and truly get funky. Den tredje vi skal se på, det er port- og dørsenter. Den ble nye kunder av meg i fjor, i 2020. Det som jeg tenkte kunne være bra der, det var å helt klart begynne med begynnelsen av at hvem er port- og dørsenter? Hvem er de som jobber der? For de har aldri lagt filmer før. Og med det å tro at noen vet mye om port- og dørsenter og liksom starter langt ut i hva som er historien deres, og på en måte at de som kommer inn i filmen, de har ingen idé om hvem port- og dørsenter er, og hvem folk er, og så videre. Så det vi starter med, det er begynnelsen av filmene, og forteller hvem er port- og dørsenter. Espen, han holder med feil lag, han holder med Arsenal, er godt interessert i fotball. Han har Sissel på laget sitt, og Sissel, hun har spilt på landslaget til damelandslaget til Norge for mange år siden, og var en av de derene som på en måte brøytet veien for damefotball i Norge. Og da var det helt naturlig at vi tok med oss en ting på den første filmen, da, så ser jeg litt grann om hvordan vi bygde opp den. Hei, jeg heter Espen og er markedssjef i Port- og Dørsenter. Jeg har ansvaret for den markedsrelaterte aktiviteten vår her på Bryne og i Haugesund og i Farsund. Og nå gir jeg ballen videre til Sissel. Hei, jeg heter Sissel. Jeg jobber med salg av garasjeporter og dører inn og ut mot privatmarkedet. Da spiller jeg ballen videre. Espen, serviceleder. Vi fikser portene. Nå sender jeg ballen videre. Dette er den første i en rekke av filmer som vi kommer til å vise dere. Og det handler om at vi har et bredt produkt- og tjenestespekter, og vi ønsker å vise dere alt, men i små bolk. Sånn, nå begynner filmene, og de har en privatmarked, og de har et næringsliv, og de har service. Nå har vi allerede i første filmen blitt kjent med en del av de, og vi fikk også se eieren som egentlig bare kjørt på trøkken. Og han fortelte også om hva det som skal skje videre. Dette var en film, og det kom mer filmer i flere bolker. Så til slutt så kommer det en bitteliten sånn introduksjon til at det kommer en ny film og hva det handler om, og så kommer det en logo. Neste filmen som kommer, den vil vise hva vi har, rett og slett bredden med det vi tilbyr. Den siste filmen jeg skal ta og vise, det er en av mine aller, aller første kunder, en av de som har vært en av ambassadørene mine til å lage filmer for kunder. Og Odd Kåre Vedøy, han ble med meg på den tanken, la oss fylle det som er veldig populært på TV2, Tid for hjem. Tid for hjem, de begynner som regel med å vise hvordan det så ut før, vise når det er at de begynner å sparkle og alt det derene, og så sier litt grann om hvordan det skal se ut, og hva farge de har malt, gjerne, og litt sånne ting. Det var tanken, og så ta og filme litt midt inni,
hvordan det ser ut mens de holder på å male, og så blir det finere og finere, og til slutt så kommer det en film som har total. Den filmen som jeg skal vise nå, det er den som viser totalen. Du vil si at jeg liker litt det å ha folk som prater litt. Folk som prater litt grann i begynnelsen, og så kommer det en musikkdel der det er mer sånn b-roll-aktig. Når det er en b-roll, så er det sånn best-off-bilde med musikk som skaper en annen form for inspirasjon og motivasjon, og gir en følelse av et eller annet. Du skal prøve å få den der feel-good-følelsen, for du handler ofte med hjertet, med følelser. Når du liker noe, når du liker folk, og når du liker hva de kan levere, når du liker at de har kompetanse, og du ser de kan levere noe til deg som vil gjøre at du tror at OK Vedøy, hvis de kommer og maler steg, hvis de kommer og pusser opp, så kommer det til å gjøre det en mye bedre hverdag for deg, og du slipper å gjøre det selv, og det blir profesjonelt gjort. Det er den følelsen vi ønsker at jeg skal sitte igjen med. Dette er en bittelitt lang film, men du vil se at vi presenterer også godt de som er samarbeidspartneren til OK Vedøy, sånn at de kan også bruke den filmen sin i sin Facebook eller LinkedIn eller hvor det er, og fortelle om prosjektet sitt. Så det skaper en goodwill i forhold til det. La oss se litt på filmen. Da er vi på Håbe gård i dag for OK Vedøy. Kjersti og Einar. Litt gøy må vi jo ha. Men hvis du gudler nå, du er Einar, sant? Så er jeg jo det, Kjersti. Mm. Du vet det, hvordan det er. Altså på TV2 på 10 for hjem, så tar jeg ikke litt sol og hjemmestudio mitt, hjemmekontor som så mange andre vi jobber hjemme til. Det er sånn det er blitt i denne pandemitiden. Kjersti på 10 for hjem, det er en liten dame som er ikke så høy, og det er ikke jeg heller, så jeg passer fint at det er ikke Kjersti, og så har vi Gudvin som Einar. Einar er han som går litt rundt på stultene sine og maler i tag og alt det der. Så hvis du ikke er kjent med TV2, så er du litt mer kjent med det nå. Så går vi litt rundt, og så bruker vi den der videoen sånn at vi liksom ser sånn, og så snakker vi, og så viser jeg litt rundt om hvordan det ser ut, og så snakker vi deg litt om. Skal vi begynne å gjøre opptak, så vi setter på kameraen, og så gjør vi på? Ja, vi kommer inn, og alt er ferdig plata. Da kommer vi inn, elektrikeren og rørleggeren har vært inne og sett opp alle punktene og sett opp vannrøyre og sånne ganger. Så kommer vi inn, gjør ferdig, sparkler, som er uhyre viktig. Ja. For å få en fin overflate, så er sparkling og viktig. Ja. Så det er mest det viktigste vi gjør på hele malarbeidet, det er sparkling. Om den humoren treffer, det skal jeg være litt forsiktig med seg, men man får gode tilbakemeldinger på filmene, og for OK Vedøy. Vi har klart å skille ut OK Vedøy i forhold til mange, mange andre. Men vi får også vise at disse malerne, flisleggerne og gulvleggerne, de jobber for noen av de største firmaene i distriktet. Og du kan være trygg på leveringen deres. Nå går tiden veldig fort, og det er en lang, lang film. Men jeg skal ta dette til det som viser hele området. Og det at jeg har en dronelisens har gjort at jeg kan også vise noe med drone. Det var der egentlig hele filmopplegget for meg startet med drone, og så lærte jeg å redigere. Og så er jeg markedsfører, og en markedsfører, han liker jo å vise ting sånn at folk blir kjente med det vi holder på med. Nå skal jeg opp litt med drone, bare for å vise hva dette her er nede på HV. We'll be right back.
det var de filmene jeg tenkte å vise og si litt om hvordan vi har tenkt sammen med kunden. Altså rammen er helt klare. Begynner med en titel og helst så god og informerende titel som mulig, som gjør at noen finner ut de første tre sekundene om de tenker at dette er noe for meg eller ikke noe for meg. Og så kommer det bitte litt om hva filmen skal handle om i hovedtrekk, og så kommer den introduksjonen av firma, for det at når du lager mange filmer, så er det mange som kommer inn gjerne i episode nummer 3, 4 eller 5, og de vet ikke enda helt hvem du er. Så i alle filmer som det også er på Netflix, er det alltid en introduksjon, og den kan du skippe av og til i Netflix, sånn at du slipper å se den så ofte. Vi som har lagt de introduksjonene, vi blir fortere lei av de enn mange andre. Så en introduksjon, og så kommer hoveddelen av hele filmen. Det er det som skal skape en verdi for målgruppen din, for idealkunden min, som gjør at de tenker at OK Vedøy, Porto Dørsenter, Appeal Frisør, de kan gjøre de tjenestene og de tingene som jeg er ute etter, de kan gjøre det på en god måte. Så jeg tror ikke at mange kommer til å sitte og se alle episoderne der Pilfrisør eller Port og Dør og KVD, men du skal ha den der følelsen som går inn i følelseregisteret, som er det vi bestemmer oss for, hvem vi vil samarbeide med, hvem vi skal gå til frisør, hvem skal vi ha som maler, hvor skal vi handle portene våre. Og hvis det at du ikke klarer face to face med å være face to face med alle som er i området rundt deg som du skal levere til, så er film det nest beste. Jeg snakket med noen for ikke lenge siden som sa at de hadde gjort akkurat som jeg har gjort noen ganger, at de traff en person som de hadde sett på film i flere ganger på en eller annen plassen, som de følte de kjente. Så da gikk de, hei, og så sånn og sånn, og ditt og datt, og så kom de på at, ja, men jeg kjenner deg jo ikke, jeg kan jo bare sitte på film, og de som du har gitt en slags sånn at jeg kjenner deg, de tenkte, hvem i alle verden er han eller hun? Sånn er det med film. Og det er mange ganger når du handler, så handler du av folk du har like, folk du er trygge på, folk du tror kan levere akkurat det du er på jakt etter. Jeg ønsker deg masse lykke til med filmene dine. Jeg håper at du fortsetter å være med på Storytelling 1, 2, 3, 4, 5, og at du er på Facebook-gruppen vår, at du melder deg inn på gratis tips og råd på storytelling1234.5.no. Og de gangene du vil ha litt mer personlig hjelp, så tar du kontakt med meg.